Hallo, du Åse. Hei. Ja, tusen takk skal du ha. Ja. Åse Simonsen sin mobiltelefon gikk varme etter at det i dag ble kjent at 57-åringen fra Kopervik er klar for Stortinget. Da Høyres Tina Bru ble utnevnt til nye olje- og energiminister, åpnet nemlig muligheten seg for vararepresentant Simonsen. Hvor mange gratulasjonstelefoner har du fått i dag, Åse? Jeg har ikke talt på dem, men det har vært haugavis både i dag og i går ettermiddag og i går kveld til sent på kvelden i går. Så det har haglet inn fra alle kanter. Og jeg må jo si det var jo litt morsomt da, men det var Hege Haukeland Liadal som var den første som sendte tekstmelding til meg og gratulerte meg med plassen på Stortinget. Da har du lest i VG da. Men jeg kunne jo fremdeles ikke bekrefte noe, men da var det ute, og da begynte det å hagle inn. Det har virkelig svingt rundt deg, Åse, den siste måneden. 31. desember, tror jeg det var, så meldte du deg ut av Høyre på grunn av interne forhold da, i Karmøy Høyre. Og så skjer dette 2-3 uker etterpå. Du har ikke drømt om at du skal komme i denne posisjonen igjen? Nei, jeg sier dette her så jeg ikke komme. Det gjorde jeg ikke. Jeg har tenkt at jeg har vært heldig og synes det var fantastisk fint å ha fått vore det året i fjor når jeg var inne for Tina. Og selv om jeg har tenkt at Tina en dag kommer til å bli minister, så var ikke det overraskende. Men at hun skulle bli det så kjapt og at FRP skulle gå ut av regjeringen og dette skulle skje, det klarte ikke jeg å forutse altså. Ja, for folk rent jo med at du omtrent var ferdig i politikken. Du begynte å jobbe i TV Haugaland i stedet for. Er du tapt for oss nå da? Jeg går nesten ut fra det. Ja, du vet hva, det har vært knallkjekt å begynne i TV Haugaland, og når jeg hadde melding ute om at jeg hadde begynt å få ny jobb i TV Haugaland, så tror jeg aldri jeg har hatt så mange hilsener og likes på en. Vi skal jo ikke telle det der, men jeg så det likevel. Det var fantastisk mange kjekke hilsener, og jeg har stor trivs der, så det er litt vemodig også, altså. Men sånt er det. Dette livet, ting skjer. Men nå altså, tilbake på tinget, og det betinger også at du har meldt deg inn igjen i Karmøy Høyre og Høyre i det hele tatt. Ja. Det er jo en helt ny situasjon dette. Det er det jo. Alt er snudd på hovedet for meg fra den ene dagen til den andre. Men det som jeg sa til meg selv og gjorde klart for deg rundt meg, det er hvis det skjer nå at jeg skal inn på Stortinget, så er det helt uaktuelt å sitte som uavhengig representant på Stortinget. Det er veldig uvanlig, og det er veldig spesielt. Så det så jeg ikke før meg. Jeg har alltid, det har aldri vært aktuelt å gå inn i noe nytt parti for meg. Høyrepolitikken står jeg 100% inne for. Så det har to vanskelig valg det, altså. Det er stort å sitte på Stortinget, og det er for viktig til at du skal sitte som uavhengig der inne. Så i dag meldte du deg altså inn igjen i Karmøy Høyre, når Jan Berger Mehaug i Høyre bifaller på Facebook-sidene deres. Nå ligger 2 år foran deg på tinget. Hvor inspirert er du nå? Hvor mye gleder du deg? Jeg gleder meg veldig. Jeg synes det er fantastisk kjekt. Jeg stortrivdes det året jeg var der borte. Da fikk jeg sitte i energi- og miljøkomiteen. Jeg ser gjerne at jeg får sitte der videre, men samtidig så kan det skje omrokeringer i komiteene. Så jeg vet ikke enda per nå hva jeg kommer til å jobbe med fremgjennom. Men det finner jeg vel ut av i neste vek, for da skal jeg møte opp klokka 10 på Stortinget, i Stortingssalen.